verloren mit Spieler. Dann haben wir ihn. Du bist Scouts. Det drit för kan inte oss folk som chillar så långt. Jag älskar hur den uppvärmer. Jag har sån här 8000 bögar man. Det är jävligt morsamt. Du kan få att bygga vapen två gånger. I löpet av livet. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag bara springer in dörren. Jag tänker att dörren är men... Jag springer på huvudet. Okej. Okay. Det är mig. Ja, det är inte. Fan, den är fast. Bägge var in på huvudrummet. Ja, så. Fan, de är det fast oss. Det var en tämme oss. Nej, jag blev barn, så fick jag så. Nej, de hittade ju psykisk ut. Ja, sån fast. Fy fan, det är okej, okay, nu ska vi. Vad ska vi? Börsen är. Börsen. Hä? Ja. Hörde de icke att du ska göra det här? Flasher han for noe? Åh, fy faen, visst han. Ikke? Finn det der. Sterk. Det er ikke jævla. Skal vi oppi da? Bare spring inn hovedrummet. Spring inn hullet nå. Halla. Hullet? Han hoppa. Jeg gikk inn i smoken. Jeg gikk inn i smoken, han er her. Hva gjør du? Jeg så ikke på mappen. Ny kod koster 380 kroner. Nesten på is. Er ikke det billig? Får du til andre kod da? Vi kutter 500 eller noe sånt var vanlig. Ja. Så den kommer til å gå rundt. Jeg føler at jeg kjøper alle kodspillene, så spiller jeg det i en uke eller noe sånt. Så det er litt skummelt. Men det her er jo det kodspillet for folk synes er best. Hva faen mener du? Hva? Han er M4, eller Skarno. Jeg kikker med. Dinka meg så jævlig. Hæ? Er du våken? Nei. Ha det. De er inn. De er bare gikk. Han andre er der de går fra. Bra stiger fast. Han snikker seg rundt boksen nå. Stiger seg rundt boksen. Nice, bra skudd. Fy faen. Basically der han død har en krig. Super. Ja. Jeg går strømme. Takk. Strøm er fra nord. Du kan få en jævlig syk hodeskutt, for han hopper alltid på starten på denne episoden. Ja, det er ikke veldig å gå for det, synes jeg. Du er jævlig syk fra nord, ja. Åh, hvorfor gjør jeg det? Den andre var basically sidetunnel. Oi, what the fuck? Hæ? What the fuck? Hæ?
Unnskyld meg, hva? Okay. Det er litt dårlig boy der. Vi kan bare se. Slipp en dyggel til. Jeg er så usikker på hva som skjedde der. La oss få en headshot nå. Det her er... Åh. Vi booster. Ikke steppe her. Vi booster bak boksen. Har de smoka? Nei. What the fuck? Vent her. Litt kjøyde. Jeg ser om de ikke smoka. Kan jeg ikke dø? Nå er det ikke. Hæ? Hvordan dør jeg til å fyrt å hoppe? Med headshot? Du er ikke som de andre, du er ikke som de andre. Yes. Ingen av dem. Forvirra. Var det noen til grandiosifene? Jo. Åh, dæven. En som... jeg kan ikke kåle, så han er på inngangen. Hæ? Er du kommet frem med det? Nei, nei. Jeg vent, der du så, ja. Det er du ikke til Lundin, Maglen, på Vingman. Jeg hører ikke hva du sier, ass. Jeg er Oliver ut av Silver på Vingman. Nei, jeg har ikke spilt med Silver. Er det siste runden? Vent, er det siste runden? Lede? Det er kult. Det er et engel. Det var sånn. Bare... Nei, det er så kult. Han, hva er viten skal sjekke der? Det er sånn... Ja. Den er litt god, ass. Ok. Jeg smoker på det som... Når vi går opp stigen, så blir det... Venstre siden vår. Mm. Og så modler jeg sånn at hvis jeg pusher inn, så blir jeg modler. Ja, det bruker jeg til vanlig. Skal vi se. Jeg gjorde det feil, det er kult. Det er kult. Ok. Ok. En er på råten bomba. Ok, begge to er råten bomba. Oh. Helvete! 6 hits, du kødde. Før jeg skjøtte gjennom en smål. I feel like that sometimes. Hvor lang tid hadde den igjen? Egentlig kunne jeg sett meg bedre team å få ut den første. Jeg mener, det fyser noen 2 sekker etter at det... Så er det ikke sånn ekstrem. Skal vi ta hit den? Ja. Jeg kjenner på flanken. Jeg bare skyter så langt. Bare overlev litt. Overlev, bare igjen da. Jeg har den der, jeg har den min der. Jeg bare skyter litt der jeg brenner meg, så at den fokuserer meg. Uff, jævlig bra. Da gjør vi den greia nå. Smoker du? Hvor smoker du? Jeg smoker det samme som pisser rundt på, venstre, på det som blir venstre siden vår. Ja, det kommer til å være lenge. Ja, da tar jeg heller andre som. Ok. Ok, han var blenga.
Sånn her. Å, jævla. Å, ok, det går bra. Han prøvde å skjelde ikke denne molotovene, altså. Ja. Det var hans demo, ass, for å si det sånn. Smoker du andre siden? Med her, da. Yes, vent her. Han er ikke på meg enda. Han er bakom boksen for dette nå. Du har flash. Ja. Nice. Ja, du da. Jeg ville ikke gjort det som hver runde. Ja. Adaption heter det. Bowsen. Oi, det var den her. Oi, jeg bommet målet inn. Han skyter meg igjen, småfinn, ok. Kult, kult. Kan jeg vente på defuse her? Jeg er snart på å kjøpe tunnelen nå. Han skyter meg igjen, småfinn. Ganske hjelp han. Men jeg gikk opp på meg. Jeg sitter med DAS, så tror jeg ikke jeg skal se meg. Kanskje bare om meg. Det er en runde vi bare bør springe frem og catche dem, oppfølgelig. Ja. Bare spurt full guffe. Skal vi booste opp, eller skal vi bare... Nei, bare ikke. Ja, han andre også. Ja, han er... Yes. Luxi. Ok, nå gjør vi det vi gjør i sted. Vi kan jo altså splittes opp da, siden nå forventer jeg dem. Nei, ja, vi bør bare gjøre det igjen, for nå kjenner de aldri til hard cantrips, tror jeg. Oi, jeg hadde en tunnel. Andre fyren er på inngangen av damage. Jeg tror ikke det er kit. Jeg tror ikke det. Skjørte du kit på den? Nei, jeg tror ikke det er sure. Rekken. Fy faen, det var feit, altså. Hvorfor er det modell til CS? Det er faen med dish, tenkte jeg. Det er det verste i denne verden. Ok. Du kan gå på høyre siden. Jeg går rett fremme, så kan du late som vi gjør det samme. Ja, men du har bomba. Ok, men du har. Ja, men hvis jeg dør, så blir jeg en... Er stikk tilbake til det? Det er en som er på 18-0. Oi, dæven! Ok, ja. En er på Poseidon. What the fuck? Nei, det visste jeg. Ok, da har du tatt. Jeg trenger 400 til på shortlist. Tenk bare på... Se det slutt, det. Hvem da?
Jeg tror modelloppdateringen er dårligste oppdateringen opp til med R8, liksom. Oi, den brenner. Nei, jeg er uenig. De dere, når de nerfer accuracy til AK og sånn. Det sa verre, ass. Hæ? Når de nerfer accuracy og sånt AK. Da spilte ikke jeg, tror jeg ikke. Jo, det gjorde det. Jeg husker jo ikke. Det var ikke så lenge. For det var jævlig mye prosess. Hva mener du endrer på accuracy tak også? Lavere accuracy. Så du måtte liksom begynne med Krieg. Da skjønte ikke folk at Krieg egentlig var bra. Ja. Jeg gjorde på Galil og sånn. Det var jævlig. Det var dritsyn. Det kan være at det var samme update enn jeg tenker på. Jeg synes ikke det er så jævlig ille egentlig, for å være helt ærlig. Jeg synes det er sånn, noen ganger, det er en fyr som har sånn skikkert oppå hodet som er skikkelig svært. Og det har ikke hitbox, sånn at du kan pike med hodet uten å dø. Det er ingen som gjør det, ja. Du kan gjøre det. Og det er flere ganger det skjedde meg uten at andre kan tenke over det, liksom. Og så blir jeg mistet posisjonen min, så kan man peake i. Ok, hva synes du? Da må du synes at right-eye peaks er sånn jævlig bullshit da. Hæ? Da må du synes at right-eye peaks er sånn smart i spillet hele tiden er jævlig bullshit da. Nei, fordi det er for da alle sammen. Da ser du den før han ser det. Men det er i hvert fall for alle sammen. Dette er pay to win. De betaler for en advantage, er ikke kult. Ja, men det er veldig liten advantage, egentlig. Jeg tror ikke jeg har tapt mange fights, sånn... Jeg har kanskje tapt sånn 10 fights etter som første uka med nye modellene. På grunn av at de hadde modell. Det er ikke så mye. Det er jo litt artig. Du ser. Sil skal dø. Der har vi den! Kan vi gå og lage vaffel? Vaffel. Vaffel. Treffer oss, det er de annerledes kudda når du tar og skiter på veggen, sånn. Nei. Det er gangster, ass. Det er mest for å... på en måte, bøyte ut. Åh, fy faen, for en bøyt! Jeg får snakke om bøyt. Nei, nå ble jeg bully i 5-7. Nei, ikke sammen. Da begynner du. Begynner da. Sammen igjen. Fuck him up. Fuck him up. Finish the mission. Vent en minutt, så er den på høren siden. Den er inne på høyre min. Du har den, ikke sant? Mm. Ok, andre fyren er der. Hei, det var 87, andre. Andre har 13 oppe. Damn. Run! Vi treffet en andre fyr. 37. Hæ? Treffet på 37 en andre.
Nei, Taken, sorry, jeg ser på film. Damage Taken? Ta med da. Kom, ok. Nei, litt folk. Åh, hatt en! Så du begge to? Nei. Sikkert deg. Hæ? Hvor i helvete fikk jeg sov? Ok, det må cantru. Modeliner er cantrus. Eller egentlig ikke så jævlig, for du kan cross inn hvis du hadde vært der. Ja, det er bra, antar jeg selv. Ikke gjerne close. Begge dinka. Bra. Det er så mye evig. Å herregud, så mye fikkens kanter. Det går opp og ned. Fordi jeg fucka sted. Samme igjen. Du må bare komme deg forbi målet din. Jeg kommer ikke til å rekke til noe. Nå kan jeg ikke for tunnelen nå. Hvor faen blir jeg skutt fra? Så han med? Det bør være veldig rønn. Det var den verste plassen jeg plantet på når jeg hadde en annen skuddersjukt igjen. Jeg tror vi bare gjør det samme. Du har ikke lyst til å smoke mål innom oss da? Jeg kan eventuelt. Jeg tror det er verdig, ass. Ok, han har brent. Du må cover det andre siden. Han drept meg. Han var bak smoke. Synne. Jeg er så jævlig forvirret over alt. Høyre? Det er vant det. Høyre? Føles som litt. Ja. Tror du bare igjen? Nå bare springer vi opp da, vi springer opp på siden. Den andre var også borte, rett frem. Ok. Vil du heller springe opp trappa til høyre, og så bare gå rett inn til, det, til hovedområdet, mens jeg gjør det samme? Ok, det mente han noens. Ok, jeg tror det funker jævlig. Ok, jeg skal hjelpe å kjøre skyt nedover nå. Plante. De spenner igjen og smaker som faen. Han går inn i området ditt. Ok, en til Petronom. Han er på skyld med. Jeg bare ikke kaster meg selv selv, så kan du komme bare om. Ja. Fy faen, så sprayer jeg gjennom. Fy faen, hvor bra den der skuddene går gjennom boksen her. Helvete.
Gjør det samme som forrige, bare gi meg bomba, så går det fint. Nei, det var der du. Ja, det går fint. En på avsiden. En som kommer bak, en som kommer bakfra, en kommer bakfra. Ok. Bra kom. Nice. Noen andre gjør sin. Ja. Jeg bare plante det. Han står i smoken. Nice! Der er nok en øl. Har du det? Jep. Fordi jeg hadde fire fra før. Ja. Jeg er nok på matten der jeg ikke helt å komme. Nei, faen, det var feil. Jeg går bare på flanken med en gang. Ja, sure. Nei, venstre. Prøver jeg å kaste en flash, hadde de ikke fått med seg. Jeg gidder ikke å lage mot flest. De måler seg selv, de. Så de kommer ikke å komme bak da. De kommer til å gå tilbake igjen. Det gjorde de, gutt. Jeg bomba. Ja, for de måler seg sånn at han ikke kommer ut. Åja, de står på hjørnet. Du kommer til... Du er til venstre. Få en livlig gutt. Oi. For en runde. Flikt, ass. Ja, han må ha tatt sånn over 45 grader flikt, ass. Jeg gidder ikke å lage opp fra siden, jeg gidder ikke å vaske opp. Ikke sprøy, sprøy. Nå må du ikke hitche deg, hei dame, da. Nei. Hittet han i hodet, hittet han i hodet! 60? Ja, ok, han hittet bare 60. Hvor faen er han andre da? Hannes. Nei, hva faen da? Hater det. Jeg hater de situasjonene der, for jeg må holde det. Bare være i bevegelse. Jeg kunne ikke det der, for det var så jævlig mange plasser ikke mer. Det er strønn, faen. Jeg hadde stemmen, jeg hadde lagt opp det. Hva er det samme for Hannes, Chris? Jeg går inn i det hullet. Skal du noe? Ok, jeg går til venstre. Så jævla dårlig. Han andre var på meg. Ja. Jævlig interessant. Når folk rammer bare sånn, det er så irriterende. De vet hvor du er og sånn. Der var han. Vel, bøyen her da. Beggis. Beggis. Helt ærlig. Hæ? Hittet var 80. Han går mer under der... Under der? Ja, han var nede.
like. Skal vi hoppe? Nice. Den UMP-en er jævlig syk. Hvor kjøpte den? Nei, hvor kjøpte den? Hvor mye kjøpte den? Kjøpte den på henne som gjør ut. Oi, fucking dick. Nei, ja, den var jo... Primal Saber, vet du. Fikk du den, eller kjøpte den? Kjøpte den, ja. Kostet var pestlig ikke så masse, sikkert. Den er syk. Han ble veldig sur på dine valg i livet. Ja. Au. Jeg blir flanket nå, tror jeg. Det skjer ikke så mye utover. De må bare, de må gå helt rundt eller noe. Jeg blir smukket ut. What the fuck? Jeg blir helt... Jeg er helt tender, altså. Flanket! Åh, den flashen her, altså. Ja, jeg flashet. Den flashen var sånn halvlig stemmen. Det var sjukt hyggelig på deg, det. Ja, hva faen? Jeg har stått på tiende så feil. Skal jeg jiggle deg litt, da? Jeg skal ned nå. Going down, down. Mm. Han er her, han er her. Ah, for dårlig! Spring opp nå, hytta 60. Spring opp på flenken. Jeg kommer til å suge så bare. Nei! What? Du traff ikke han? Jeg skjønner ikke hva som skjønner. Jonathan. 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 Du må ta ett Wingman-game og sjekke om du blir høyere ranken enn Jonathan Oliver. Her er ikke, jeg tror jeg har rank. Her er ikke. Wingman. Var du høyere ranken enn Oliver? Jeg vet ikke. Avians husker kanskje jeg var her. Hva tror du, Lem? Åh, shit. Du er jo høyere enn meg, jo. Alarm. Jeg har høyere enn Oliver, ja. Det er jeg ganske sikker på. Du har alle tingene, da. Det er så sykt. Jeg fikk den styggeste av alle! Hva faen? Han er jo stor, da! Og det er det jeg jobbet for! Jobbern fra nord... Og så er det ikke gull, gull sånn her, ikke? Bare kjøp den dyre... Jeg må ha fått det. Jeg må ha fått gull. Hvis jeg ikke har gull, altså. Hva er en bonus-tank-effekt? Gå og sjekke av hva er det sånn, da. Jeg har jo fått gold. Jeg må jo ha fått... Jeg har gjort alt. Var du stolt av dine ferdigheter? Valg i livet? Det er aktiv mission. Hva har det med saken din? Jeg har gjort alt! Smil, smil, du har gjort en god del. Jeg har vært køkt! Kan jeg få flere ting? Nei. Nei. Kan du... Jeg fikk den styggeste! Hva fikk du på rosa da? Hva fikk du på... Nei, lilla da. Styggeste der, ja. Fikk han... Fikk det styggeste for lilla også? Jeg fikk han her, eller noe?
Han har så han. Få se. Han er ikke så sur. Hva fikk du for lilla? Fikk du Blackman? Blackman? Blackman! Hvor er det skjer her da? Blackman har konstant Blackman. Ok, vi fikk han faktisk, han er broken. Jeg fikk han nå liksom. Fuck! Jeg fikk bare bra... Jeg fikk sete på begge. Kjøp Blackman da, kjøp Blackman. Han er stor, ass. Han er så irriterende, ass. Det er en Nitro. Du kan pike med ryggen her, da. Siden han er sekk. Han har rekkevidde, ass. Har du hitbox på ryggen? Nei, på kjøle sekken? Nei, det har jeg ikke. Du kan faktisk bare ta OP-jiggle, faktisk. Du kan... Du må ta litt backpack-jiggles. På vertigo skyter folk hele tiden i sekken. De er kjøp. De er kjøp skin, da. Hvor mye koster et skin, liksom? 30? 30 kroner, tror jeg. Jenta var dyresten, og det koster sånn rundt... Sånn 80, jeg vet ikke. Så mye, kaff. Jeg vet ikke. Det var helt på starten, altså. Da, men nå er det billigere. Jeg synes at det er sånn som skal prøve å selge, og han skal være sånn 40, men det kan være så feil. Det kan være den der skikken. 91 for det dame. 60 for mannen. Hvem er det som er en dame? Det er tydelig skikke. Nei, hun dame er så irriterende. Altså, stemmen hennes er så pulse. Innbørn din kjø... Smakskilt! Smøkenei! Smøkenei! I'm in a success! I'm reloading! Altså sånn drithøyte skarpt, sånn. Du skraper gjennom alt med landet for lys som finnes i... ...fucking serveren. Jeg kan selge fyren min for 30, da. Ja. Jeg gjør det, faktisk. Fuck han. Og så kjøper du Blackman. Kjøp Blackman, jeg vet. Nei, jeg skal kjøpe han kule fyr. Hva søker jeg på før jeg skal for å se prisen på folk? Er det en bestemt termologi for han, eller? TERM! Gå på alle modellene. Du må kjøpe Blackman for lille, ass. Han er dritkul. Har det ikke et navn? Må jeg søke på alle folkene? Jeg vet ikke, bare skins da. Å, doktor! Han er en doktor. Å nei, han så ikke en doktor, kan han. Doktor Mundo? Ja. Kjøp Blackman! Blackman har vi! Så skal jeg bare kjøpe Commanderen Rixo fra Evna? Dr. Mundo, det er som ikke egentlig en doktor, eller ikke? Han bare tror han er der. Nå, jeg husker ikke. Sånn! Ok. Oi, han har kanskje 21. Det er den eneste film i verden som faktisk har lest League Lore. Nei, jeg tror det kom opp som start deep når jeg startet et game. Men da kan du kjøpe en kule film. Er det noen bra... Er det ingen commander som er kul? Hva mener du? Hva er det? Det er noen folk... Hva heter han? Han er som er... Blakk! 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 Blackman! Jeg synes han... Han her er kul. Ja, på Blackman. Han koster 21 da. Han her, ja. Ja, han koster 21, ja. Du synes han er kul bare for han ligner på deg. Nei! Jo! Han har samme stil og samme søy som deg, du vet at du derfor. Jeg har jo ikke sånn svisk, hva faen! Han har samme gønner som deg, bror. Den søysen sitter drømme om å prøve. Ja, det er det, men jeg tørs ikke det. Ja, du tørs ikke, ja, nettopp. Ja, det er ikke meg da. Det striver for. Miniskrikken. Et takk til høyre, et takk til høyre, da ser du hårsøysen jeg prøver å få. Blokk. Ikke den. Yay! Blokk. Et takk til høyre, nei, et takk til høyre som vil... Rarity, det er venstre, jeg vet ikke hva han. Og deg? Og så blakk. Blakk. Please hold over blakk. Han er blakk, han er jo. Nei, han er... Han er skygge. Åh, se på! Hvorfor er deg så Rarity? Han er skalla. Han er lav Rarity som er. Han er dritlav Rarity. Åh, han har brillene til Evelini. Se på han.
Nei, han plakna han. Noen av folkene er jo drittbiler. Du må jo skatte det. Skatte han, han er jo Eveline i bilet. Stedet mitt. Shit, ass, det er Jon Tobias. Det er Heidemann på steroids. Hva heter skinnet til UMP? Jon Tobias. Eivind. Ja? Hva heter UMP-skinnet? No Saber, Prime Saber. No. Du må skaffe et kulere UMP-skinn. Det er jo ingen... Det, alle andre suger baller. Hva mener du? Nei, jeg synes det er bra skinn, var det ikke? Det har vært solgt allerede. Du tror at UMP har andre... Hæ? Hva mener du? Det betyr at du... Men den gråe dritten her, eller mener du? Hva er andre skinn her som er bedre? Momentum synes jeg er kul. Resan, The Ready. Altså, Smurnrise faktisk er en av de mest underrated skinsene. Oh, Arctic Wolf er kul. Exposure. Det her, da. Litt sånn her. Det er ikke noe vits, det er ikke noe conditions på folk kan gjøre. Altså, chips til spare ribs eller ris? Hæ? Det er bare å kjøpe en billig sted. Chips til spare ribs eller ris? Jeg bare svarer. Jeg vil ha chips. Nå har vi den. Jeg var egentlig mest lyst på ovnsbakt potet. Meta. Jeg spør meg om å joine Discord. Nå sitter og snakker om at jeg tar 10 kills på Tarto. Jeg skjønner ikke noe. Hvem er det som gjør det? Mitt. Mitt? Har du spilt Tarto med Mitt? Ja. Hva er det han har på seg, Fru? Inni? Jeg ser ikke på streamen. To sek. Jeg mistet... Oi, har du skjedd noe? Enten... Ja. Hva spør du? Skjerf, tror jeg. Det er dritskjørt, da. Nei, det er bare sånn... Du vet, sånn som helt kvadratisk omtrent. Ah, ok. Så forholder det seg sånn hvis du bare... The turtleneck, Eivind. Det tror jeg. Det er litt for mange forholder på han. Så det er turtleneck. Det er den der genser som jeg har kjøpt. Som jeg holdt på å kjøpe. Ja, jeg har sett i Olinje med turtleneck før. Det er ikke dere. Hæ? Skjedde meg i turtleneck? Jeg har sett Evelini med turtleneck. Oh. I know I'm not the only one. Jeg føler at jeg kan ha sett det. Du må kjøpe skins til andre våpen enn kniv. Du må faktisk til oss. Skal jeg få masken i det her? Du har jo puls, da. Ikke det? Det er ikke enklere å se på når du ser på loadouten. Jo. Ja. Men jeg finner ikke loadout. Trykk etter loadout. Jeg hadde ikke skin på han! Du har ikke skin til M4, du har ikke skin på M4. Nei, jeg har ikke skin på M4. Da må du jo kjøpe skin på M4. Hva faen, hvorfor har jeg ikke skin på M4? Det må jeg faktisk, ass. Det har du helt rett i. Hvorfor høres det så sarkastisk ut? Ja, det burde det. Fordi, det er ikke det mest. Jeg elsker på at du bruker peng. Det er best av mitt. Jeg husker før hver gang du får en case i Rocket League eller ja, men, CS. Ja, men den beste conditionen på Moonrise ser jo fortsatt ikke bra ut. Den er ikke sånn clean, liksom. Jo, du kan få det. Jeg ser på det nå, liksom. Det er ikke... Ja, men du må jo ha dritbra. Ja, men er det bedre effekter enn du? Ja, du ser... Ja, du kan jo ha mange ting inntil. Topp. Evelina, har du sett på den Howl, eller? Den er ganske gøy. Ikke det Bullet Train nå? Eller Dragon... Å, nei, Howl som helst. Dragon Door er ganske bra. Jeg synes Howl er ganske kul, Evelina. Den koster bare 10 000.
Mykje. Nei, det er ikke Griffin. Oh my god. Jeg skal ikke kjøpe Neo Noir igjen da. Nei, hvordan du hadde Emperor du? En kjøp Dragon Lore souvenir da. Jeg tror Sprudle har to skikkelig dyre M4-skin, har han ikke? Ja, han har fuckings... Han har Asima og Neo Noir. Trilling, ass. Har han... Ja, men han fikk jo den skin da. Jeg kjøper et pestbillet. Ja, men det er, like, det er jo en sjanse på at den går opp i pris også, så... Er det her bra, eller? Kan det ikke skje der, egentlig? Nei. Okay. Kjøp pestbillet til spist, kjøp pestbillet. Kjøp deg griffe, da. Nei, men det koster mye. Det koster 50. Den er fattig, da. Ok, da skal jeg gjette den. Jeg skal fylle på. Fattig, bro. Selv knife-en min. Ja. Ellers faktisk Evil Daimyo nå. Det er faen altså, Leof. Alle har den. Ja, ok. Du synes du ville ha billig kul skin, ok? Ja, men da ville jeg heller ha default skin enn å ha det. Ok, kjøp magnesium da. Det er magnesium er kul hvis du har på shaders. Men jeg vet ikke om du har på shaders. Ha på shaders? Question mark? Jeg tror jeg har det. Nei, fuck det, jeg bruker noe her, ja. Eller du kan kjøpe... Er det noe dritspillet her, skjer? Ny skin? Det er jo faen med fans. Oi, det var jo litt kul, faktisk. Hva da? Nei, men det er visst... Hvis du har lagt den i sølvpyten først, ja. Sånn. Det er fornøyd. Sjekk! Bruk en 4A-skinne ditt da. Gå opp og smør til noen bitte over en 4A-skinne, og så bytte til en 4A-skinne, faktisk. Ja, det bør jeg faktisk gjøre. Ja, det bør du faktisk gjøre. På pro-tip. Det er litt artig at jeg har det der. Ikke artig det hele tatt, for du bruker en 4A-skinne, din tulling! Jeg skal bytte over til, tilbake til A1, altså. Den ekte mennen. Den koster jo 100 pluss, i hvert fall, gjør den ikke? Du har sånn minimal wear, hadde du ikke? Hva for noe AK har du egentlig? Ikke så de andre, han er en dyr. Kysa er Evoline AK. Hva betyr det? Hva betyr det? Han hadde Evoline AK 4-4, men han måtte bytte den inn. Hva faen? Ja, det var jævlig stig nå. Det er dritkul, da. Koster han 5 kroner? Det var fett mye, liksom. 500 er nok, det sånn. Hvorfor har du dem? Det er dritkul, da. Er det sånn du tenker? Det er min identitet. Det er Evoline AK. Skal du ikke kjøpe 4 av en Cyrix igjen, da? Throwback. Kjøp på Hyperbeast. Jeg husker ikke når alle hadde Atomic Alloy og Cyrix. Times. Crimson Tsunami, Galil. Det ble en måte å bruke penger på. Jeg kan stå den dritten her da, egentlig. AP-ner? Er det den stiga? Nei, jeg tror ikke den. Jeg tror ikke den hadde vært så mye da, igjen. Ikke det sånn billig våpen. Hvorfor koster det som 50, altså? Problemet med M4-skins er at det koster en pestlite eller pestmy. Det er jo problemet når det koster litt for lite, altså. Selv smurf... M4, A4, Griffin. Ja, den snakket vi nettopp. Det er billig enn ikke. Ok, kanskje jeg må ut med litt cash, da. Kjøp samme M4 som meg, da. Hellfire. Har du Hellfire? Ja, det er en liten impon som sitter og sier RAAAR! Dragon King er ikke så dyrt, da. Den er vanskelig å få... Den er hemmet, liksom. Den er ødelagt på dårligste rarity. Hva heter den som...
Desolate Space. Hæ? Hva heter den Empire-greia? Emperor? Ja, den heter bare Emperor. Ja, minimal mer. Fy faen, hvis jeg hadde holdt på den prøven! Hæ? Ser du det? Den er gått opp i pris. Ser du det? Nei, jeg ser det selv. Den koster 1700. Jeg har kjøpt den for sånn... Jeg har kjøpt den for sånn 200 på minimumer. Holy fuck, da! Hæ? Hva faen? Hvorfor var det her på en liste? Var jeg prøvd, eller sånn? Jeg skjønner ikke. Evoline hadde den. Men han skaffet seg kulere kniv. Han går opp så mye bryt på sorten din. Den var dritkul, da. I Vellevåren. Emperor, den er dyrken. Hvor mye betalt kostet den? Hvem skaffte den på siden, da? Det var den som kostet 1020 factory, men den der var 208. Jeg ser ikke magnesium er ganske bra, da. På siden er enda dyrere. Kjør på siden, da, igjen. Den tror jeg er enda dyrere. Even. Det koster vel 4000. Det er den kuleste skinset. Ligger ikke magnesium, da? Hva faen? Hva faen er den? Ja, det koster 6500. Ja. Kjøp den da. Bargain. 2 for 1. Åh, den er clean, ass. Den er jævlig clean. Hvor kan jeg finne den på steampowered.com? Nei, jeg er bare på sin mynt-bukken. Du kan gå på noe som heter... CSGO-stash. Ja. Ja. Desolate Place, det koster bare 241 for ho. For dårligste kvalitet. Så Daybreak er kul. Daybreak er en av sjeldneste M4 og noe dritkul. Det er en sånn underrated gem. CSGO, show advanced options. Hvem som legger sticker på sånne jævla fucka stå? Underrated og underrated prøver, det koster jo nesten det samme som Poseidon, nei som Emperor da. Så hva faen, Frode? Battlescore koster 213. Hvorfor det? Er det bare skien som vises på Battlescore? Se Converted bra ut da. Converter med det. Den er så jævla standard. Føler jeg. Rød. Rød. Eveline, Leo Rød heter Evil Damayo. Igor, Igor. Hvilke våpen man mangler skinn på, husk. Wow! Kommer det. Han har skinn på. Hvordan deagle-skinn da? Har du Eivind? Hæ? Deagle-skinn. Hva faen er det da? Har du gjort på dritten fortsatt? Åh, det er sånn som jeg har dritt. Blå dritt liksom. Det er riktig gjort, da. Ah. Som var sånn fuck perfect for nye, og så ser du... Jeg tror den er god opp for pris, faktisk. Den er tyske. Nei? Skal vi koste den, egentlig? Jeg tror heller jeg vil kjøpe med noen annen, liksom. Jeg tror vi fikk den nye posten det. Nei, ikke. Oi, han har ikke PT-50, eller Glock, eller CC-skin. Nei, jeg har for alt for kniven min. Hellfire er litt full, da. Jeg har Hellfire. Siden det er litt enkelt som styr. Det er slitt. Spisekul. Neonoise er litt kullet. Åh! Det har gått opp, Pebroin! 100 kroner kostet den. Nice. Byttet en annen diggelsen da. Hva? Eller en 4-skin. For det er sånn sikker enn du har fin med det hele tatt. Nei. Da selger vi den. Nei. Det er skin. Du må kaste deal-skinnet jeg har. Den med lilla håndtak. Ja, det er skin her, bare så litt syk. Oi. Jeg tror faktisk ingen kjøper den. Det er skam, ass.
Min kjente Eugotro, da. Du spenner liksom faktoren jo, da. Det ser jævlig bra ut, liksom, hvis du ser på makskvaliteten. Hvilket skin? Deaglen min, den her. Ok, jeg kan ikke se på den. Kul. Kan jeg æsj noe? Spekt. Jeg vil kunne se på Peter Tavis skin nå. Tur. Helt. Den er jo clean, da. Det var faktisk bedre enn jeg trodde. Tør ikke å klikke på den. Hva skjer? Begynner å bruke Peter Tavis nå. HÅ! Det er løs. Retard! Hæ? Hæ? Den retard der. Ja, du kan ikke se der. 9. mars. Så var det en som solgte den her for 73 kroner, men den kostet egentlig sånn 0,98. Hæ? det er sikkert en money transfer. Ja, det er sikkert. Men det er jo dritt dårlig, da. Steam tar jo sånn 20%. Ja, det er ikke verdt det, men det... Det er jævlig dårlig måte å transfere penger på. Hvertfall når du gjør 3 kroner. Men når du har fått penger på Steam og ikke kan få dem over til noen annen, så er det the last resort. Faen, har du ikke vist skin? Jeg vil ta shade-up av alle releasebåsene dine. Som du ikke bruker. En bruk, kjøp USP Stainless. Det blir trade-off, gutta. Desert Eagle Mudder ut med deg. Den er jo faktisk litt kul. Perfect Fiver, jeg tror den er bruken. Det får koste ingenting. Hvor mange tegner du? 10. Penitin i søpla. McTeen i søpla. Urban Deed. Det er jo for det verste skin som finnes. Hva skjer det, gutta? Vent litt. Skjedde ingenting? Ja, faen skjedde. Ah. Jævlig fucked rart. Hva fikk du? Ja! Tre... Det er jo verdt en del, da. Tre da? Hvilken kvalitet var det din? Is the factory near the bargain, men, sir? Men, hvordan trade det? Trade up skins? Ja, hvis du har mange av samme kvalitet, så kan du ta 10 stykker og få 1 som er høyere. Men det, du går ikke pluss på det, selv om du driver kjøpe sånn dritt dårlige skins. Du kan det. Evolini faktisk i pluss, siden han har sålt masse sånn 0,05 skins, så... Hvis det er høy, hvis det er høy rated, så kan det at du finner. For da er det veldig forskjell på prisen. Right. Hvis du er Erik, så kan du ikke. Kan du gjøre det? Du fikk en 2 rank up da. Det er ganske fint. Temporarity. Nei, det var ikke det. Flere trade up. Oi. Skal du ta den hvite nå? Det blir masse, ass. Flikka i en flikke. Hvorfor har du det, flikke? Hva drev du? Nei, der er den skin du faktisk bruker. En eske hvit. Åja! Det kommer ikke til å få noe bra nå, da. Du må vente for natt til å trade opp til blå igjen. Se igjen på den. I komboen til den. Nei! Jeg kjøpte den med fuckings... Åh, nei. Hæ? Fuckings helvete. Shit, ass, det var dritmasse sånne hvite skins. Ja, bare trade i hvite, da. Spørsmål, er det mulig å ta av Chris Omega? Ja. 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 Du kan scrape stickers. Hvordan? Scrape stickers. Nå må du ikke. Jeg vet litt stickers. Åh! Da, ja, det er bare scrappet det. Det kan fjerne litt. Ja, hvor går jeg for å spørre den? Det er mer spørsmålet. Bare høyreklikk på våpenet. Jeg tror det var det. Selv for en toer. Skal jeg selge den? Nice. Den der bruker jeg. Ikke, du vil ikke selge den der. Jeg har en Astralis og Device Stinker på den der. Har jeg ikke Mech 10? Ikke. Nei.
straight up and then they are gone. Nå har vi det. Nå jobber det på skills. Hva heter den der aim-mappen, Eivind? Hvilken da? Aimbot? Men aimbot? Er det ikke? Det er for spørre. Aimbot, sikkert. Ja, må du høyreklikke og så kan du ikke bare trykk? Nei, høyreklikker ikke. Oi, da! Den var hvit, da! Det var egentlig ganske nice. Hva faen var det med MacTeeskits, egentlig? Nei, da har vi to MacTeeskits. Det var mye kult. Jo, du skal... Du skal få et Empire med fikkens MacTeeskits. Vi skal bli pro-trader, altså. Nå kan du ha en MacTeeskits på Z, og en MacTeeskits på T. Ja. Akkurat sånn det funker. Du kan det, ja. Kan man ikke si det? Nei. Jo. Du får ha en MacTeeskits på T-sida. Jo, jo, det funker fjell. Ok, neste. Hva ble den du, ja? Ta så trade opp kniven din, da. Jeg solgte den, ja. Trade opp kniven din, ja. Alene er du. Nå sånn ringer litt. Jeg trykker på høytørk-knappen, så blir det gøy. Enda i høytaler, yes. Fy faen, så det er stygge skinnet til å se på David-en. Enda med tid? Det er stygg. Du får faktisk bedre skinnet, sånn hvis du er helt ærlig. Det er ikke så jævla stygg. Sånn der, jeg sitter og ser at du kaster bort masse dritt for å få litt sånne ting som ser helt ok ut, eller noe? Ja, tror jeg bare at det dritten koster ofte like mye som... Ja, ja, men du... Helt ok ut. Men får ikke du si at jeg selger ting for 0,75 heller, da? Jo. Det er ikke noe vits. Oi, jeg tok på helt feil over. Den der var drittkul, den var kjøpt meg selv faktisk. Hva faen, den var dritt sikk, jeg har aldri skjedd den der. Den var sikk, den var sikk. Jeg synes, den er sånn der, hva heter det? Er det... Her er den som sendte 76 kroner. Og så kastet den egentlig 1,6 kroner. Det ligner på sånn circuit board. Jeg ser sånne ting jeg har i PC-en, ja. Er det? Ja, det er motherboard, ja. Er det? Yes, hvor i helvete er våpen der, ja? Men du bruker jo MP5S, det. Jævlig ofte, altså. Skin er viktigere. Jeg bruker ikke MP5 heller, ass. Jeg bruker bare aldri det slottet. Du bruker bare ult hele tiden. Du bare ult, eller ikke? Nei, jeg bruker litt MacTeeskits. På inf. Oi. Ja, og gjør det et MacTeeskits faktisk vil når du bare sitter og hopper ut, altså. MacTeeskits er mest random våpen som finnes i verden. Sånn, enten så er det beste våpen i verden, eller så er det... Der inne er Gevan borte, Sacrifice. Åh, vi har den igjen, folkens! Ja, du kan få 10 av den der. Snart får du nok til å trade opp blå igjen. Det er så mye greia. Det er min onde plan. Det var ikke nok det eneste, jo, det er det. Det er din onde plan. Jeg ville ha kommet meg unna det hvis det ikke hadde vært for dere uslitte ungdommer. Uslitte? Uslitte kebab? Går det å skrive seg... Ah, ok. Faen, fucken... Nå skriver helt fint. Nå har du ikke nok det en til, ass. Nå har du... Shit, ass, det er mange, hva faen. Man kjører på. Du har spilt mye, ass. Du har spilt mye for å få droppe den her, ass. Du har jobbet. Ja, men noen flere. Der er den jævne fine. Han er tilbake. Har vi en til? Nei, ok. Helvete. Nå blir jeg sølv da. Ja, nå blir du
det blir blå skjede. Oi, det sacrifice and freestyle. Ok, ok. Ja, det er så mye finner ut her. M249 må bort, Evin. Det er det fineste den børte. Tror jeg meg helt ikke. Se på floaten nederst. Hva kan jeg se på den? Tripp på dem, og så kjører du nederst høyre eller noe sånt. Floaten? Kommer 13. Oi. 0,03. Det er mye bedre. Det var 0,13 på den. Det var 0,13 på den andre, ja. Jeg husker ikke jeg. 0,013. Det er den bedre. Oi. Du gjør en grave mistake, vet du? 0,032. Det er sikkert jævlig hjert å se på. Det er det mest entertaining streamen jeg har sett på den. Kan den skinne til venstre for deg igjen? Den her? Oi, den var litt kul da! Kaffa! Den var jævlig clean! Det er ku! Det er ku! Det er ku! Det er kaff! Kalf! Kalf, ja! Kalf! Kalf? Ku-kalf! Den tok ku-kalf! Kalf? Vondt å høre på. Ta sånn selv med rattle, rattle. Oi, der har du masse dårlig oppi der, ass. Hvorfor står du sacrifice en vegge midt i cellene? Åh! Men det går for litt, ass! Du har ikke glockskin, du har ikke glockskin. Hva er tiden? Jeg er standard glock. Add an armor by power skin på den her, så går den opp i pris, Emil. Den her går jo faen meg for 13 kroner. Oi, bargains her! Bargain! Fjern, fjern... Oi, den er jo clean! Oi, daven. Den så plastig ut, altså. Jeg tror jeg bruker den selv, altså. Det er jo candy-apple. Jeg skjønner, jeg kommer alltid forstå med folk som bruker to av samme stikkeren på et våpen. Det er så rart. Men det er faktisk en stik som... I did that. De kjøpte en pakke, vet du. Med flere stikker. En pakkeril! Vil du legge den på samme våpen? Jeg hadde tre LGB-stickers på min redline back in the days. Det var ikke kuleste jeg kunne ha. Sånn, LGB? LGB, brother. Jeg vet nok, ass. Gammelt best. Åh. Jeg har egentlig nok, men jeg vil ikke selge alle den. Vi gjør det. Stemmer jeg som skal være. Jaa, jeg skal trade ut med åpen din, ja. Det er fucking skole for noe. Men kanskje du får noe enda bedre hvis du gjør det. Vi går for 60, ass. Eller 50. Ja, fortsatt... Kan du trade off skinnene dine? Skinnene mine? Ja. Hva er de her? Ja. Nei. Nå. Jeg har gått spørsmål på dem. Nå må du... Din tur til å trade off da, alt det gamle det her. Jeg skjønner ikke helt det. Stikker ting her. Da har jeg spilt en del, så det stikker masse sånn hvitt og sånn som sånn, bare ligger nede der og tørker. Ja, jeg kan godt høre, jeg bare held på med høy stikker nå. Jeg har ikke det, jeg får bare kista hver gang jeg spiller det eneste. Åh, sjekker jo Line sin souvenir XM da, innsmekter den min. To sek, jeg driver selv ting. Oi, den. Jeg vet, hvorfor faen fikk jeg souvenir? Nei, hvorfor fikk jeg XM? Men det er jo kule tinger da. Det var Liquid Australis. Ja, du til klistermerket er kul, men den våpen ser jo ikke. Jeg vet! Jævlig trist. Den må jeg egentlig bruke en likevel. Jeg vil sette å kjøpe shotgun fra meg, ikke se. Jeg har aldri kjøpt den der. UMP-en din da. Det er gule stickers på den. Trenton stickers. Det er UMP-souvenir, Kist. Hvor? Opp til høyre. Helt opp til høyre, nesten. Ja, samme match da. Cool! Bruk den da. Bruk den da. Det er jævlig trist, altså.
bedre enn den du bruker nå. Det gjør faen ikke det. Ditt kul. En av to skinnene her som er kul. Bra, vi vil at du skal selge alle kule skinnene dine. Bruk masse penger. Kan vi gå av litt skinn ut? Den er kjedelig, ass. Åh, fy faen, Brøyn! Hæ? Steam min har gått opp i pris, ass! Hæ? Når du ser på Steam Market, så blir den verdt mye mer enn på den andre nettsiden. Ja, da kjøper vi. Da selger den jo faen her, da. Den er blitt solgt som hver dag. Knivene mine har vært sånn 2500 på Steam Market, men... Mine har vært 3500. Ja, men du har jo... Du hadde sånn dritmasse stickers, synes du det? Nei. Du har sånn stickers som har vært sånn 50-50-50-50 og sånn. Husker du ikke? Du kjøpt sånn dritmasse stickerpakke på en Deacon Major. Ja, jeg husker det. Og de gikk jo opp i pris. Så det fikk det. Ja, men denne kostet 3500 nå. Ja, du... Du brukte jo sånn 2800 på den. Nei. Så mye? Jo. Du husker... Nei, ikke det, ass. Jeg tror ikke du vet hvor mye foil stickers fra en gammel Major kostet, ass. Det var ikke mer enn 2005, ass. You underestimated the power of the knife. Stickers. On the stickers. Det mener jeg bare kjøpt masse stickers. With many stickers. Stash da? Yes, jeg kan sjekke stash. Men det var egentlig CS Money eller noe sånt. Hei. Mathias Fort. Hei. Enn i går? Jeg vet ikke hva jeg sier. Ikke sånn veldig endring egentlig. Eller, jeg vet ikke, kanskje. Jeg var fakt når jeg våkna. Nå tror jeg ikke jeg nei, er det. Nei, nå vannet du. Øystein, er du? Så det er litt sånn... Er det Øystein? Jeg satt og snakket med Øystein. Kan jeg gå ut i stua? Jeg må spise. Hvilken skiden liker du på MP, Brønn? Synes du Arctic Wolf ser bra ut? Nei, jeg synes Arctic Wolf ser bra ut, ja. Den røde tingen ligner litt på øya. Det er litt kult. Synes du røde tingen her ligner på øya? Jeg er enig at den ser kul ut, men den røde tingen er som poter på det. Jeg føler at det må ha effektoren ny før det skal se bra ut, for da føler jeg at det kan komme til å se jævlig kuku hvis det ikke er. Ok, det er en så kuku da, sett. Er det en bedre måte å spektere på? Jeg synes det er momentum er noe kulest i det. Momentum? Den er jo dyktig da hvis jeg skal få en bra kondisjon. Eller, men det er ikke dyktig da, men føler til en UMP. Fetcher 9. Hvis du skal ha en dyr UMP, så kjøper du Blaze. UMP Blaze, man. Så Blaze, man. Hva er Blaze? Blaze? Den er veldig stig, den er veldig dyr. Sikkert noe. Der, ja. Der er vel den å se som... den der... ja. Jeg skal flygge den. Det er sikkert vis. Jeg tenker på Arctic Wolf, men jeg er veldig usikker på hvordan den ser ut i en game. For den ja, men den ser... Hvis jeg inspekter bare in-game som den vanlige, så ser det ikke ut som... Jeg tror det blir ikke helt in-game. Noen våpen som funker, noen våpen funker ikke.
Fuck. Jeg klarer faktisk ikke å se forskjell på Minnowbear og Fetchery. Men vet du hva, jeg bare kjøper. Brorsan, jeg var lime, live, bro. For i dag er det om jeg gjør. Oliver, jeg forstår ikke de to siste TikTokene mine. Hvilken? De to siste TikTokene mine. Den burger-tingen og quest-tingen. Ja. Nei, det er ikke noe man skal forstå. Det er ikke så mye å forstå, er det? Bevisningen er bare at man... Man bruker et glass med vann for å gjøre det sånn at det ikke er mat som går i mikrobølgen blir soggy. Hva med quiz-tingen? Bare en round, ja. Du har gått med deg selv. Lige. Bra. Ah. Noen ting der. Du kjente å bli copyright striker. Har jeg... Hva går det an til å... Hvis jeg har... Jeg har kanskje ikke sticker, men hvis jeg har sticker, kan jeg se hvordan det ser ut først? Ja. Finnes det sånn sticker av et øye, liksom? I spillet? Kan jeg som lage et øye på ting? Illuminati. Går den søker på sticker? Kan man skrive sticker da? Åh, oh, fuck. Går den søker på sticker, så spiller jeg? Kan man inn på market, liksom? Ja. Du kan gå inn på liksom, kriterier, er det bare stickers? Ok, altså... Du kan se på alle stickersen som finnes å spille. Ok... Er det ingen... Og ikke noen sert måte. Jeg kan kjøpe meg Nico. Jeg tror det finnes øye hvis du søker på Godsend sticker. Jeg hørte ikke hva du sa. Goss. Godsend. Må jeg skrive det helt riktig? Godsend? Jeg tror jeg klarer å skrive det på en måte jeg skal skrive på. Ja, men det har jeg inkluderet øye, når jeg har ett øye. Du kan ha kawaii girl stickers, snill. Hell yeah. Kan jeg få lov til å se hvor stickersene ville vært hvis jeg skulle hatt på stickere? Som er jævlig tøyt. Ok, hvordan tree da på den? Men er den kuleste sticker kombo? Eller skulle kombo den? Glock visken. Bare at du putter en Virtus Pro sticker på hodet. Sånn at det ser ut som det er som babykropp med en bjørn som sint. Jeg tror ikke jeg kan det sikkert. Nei, jeg hører skinsen her uten sånn. Jeg vet ikke hva som går.
søk på fuckings Google om det finnes en stikk. Men heller, jeg vet, kan jeg se hvor jeg kan putte stikk? Hvis jeg skal kjøpe meg stikker, kan jeg sånn, se hva jeg kan putte den før jeg faktisk kjøper meg stikker? Nei, du må kjøpe meg først, ja. Hvor er det tit? Men du kan se på YouTube, det er mange som lager sånne kule kombinasjoner. Skjønner du, synes du det ser fint ut med folk som putter den samme flere stikker på samme gang? Spørsmål. Sånn fem astrale stikker liksom, på en våpen. Ser det kul ut? Det er ikke kult hvis det er på red line, liksom. Nei, det er ikke noe spesielt. Det er ikke alltid. Noen ganger så gir det mening med forrige gang, men andre ganger så... Eller bare at de putter meg. Stikker med fargene, så gjør de det bare for at det dyre stikker som er sannsynlig. Interessant. Ok, trade up, ok, sure. Så... Må trykke på sånn for hver enkelt. Ja, det gjør at det ikke står hvor masse verdier trade-off for kontrakten. Nei, alle våpenene er sammen. Oi da! Nå fikk jeg den her. Hvordan ser rarityen på våpenet? Prøv den. Prøv den. Ok. Hvordan ser jeg rarityen på et våpen? Rarity på en våpen? Ja. Nei, ikke på våpen, på liksom market. På velvåren og sånn. Det står når du hover over deg med tekst, gjør det ikke? Skal du? Ja, ok. Okay, new trade up. Wow. Jeg har så mye dritt. Åh, jeg elsker at man trykker på sånn use as trade up contract for hver eneste ting jeg ser på hva jeg trykker på. Deilig, ja. Jævlig sykt, altså. Skinner du da nå? Jeg skjønte det. Nei, jeg fikk det. Det er livet min.
Ah, hell yeah. Jeg fikk Eveline sin nye... Ikke det. Jeg tror... Skal vi ha et mål? Call of Duty er det enda en Battle Royale i dag. Og det er gratis. Den har det? Men hva mener du gratis? Så hvis du skal spille Battle Royale er det gratis, men hvis du skal spille multiplayer må du kjøpe det. Er det bra? Vi har blacka som vi spilte alt det. Men Modern Warfare er jo sånn 100 ganger mer populært. Jeg føler at det er sånn en av de mest suksessfulle kodespillene på lenge. På lenge? Det er liksom det beste kodespillet etter Black Ops 1 og Modern Warfare 2, føler jeg. Jeg har null feil på det nå. Hvilket spiller jeg sånn om? Modern Warfare. Jeg vet ikke å si det, for det er Modern Warfare. Jeg har kommet til sånn fucking... Så, 2000. Ikke Modern Warfare 1, men bare Modern Warfare. Heter den Modern Warfare? Bare? Mm-hmm. Navnet er ganske pega. Ok, så... Det er populært, det vil du si. Mm-hmm. Er det en grunn for det? Er det bra, eller? Det er bare Call of Duty. Det er bra. Det er mange som spiller det. Alle er jo vennene våre som didde Jesper og tantene og spiller det, så jeg vurderer å bli med. Det er i hvert fall på tilbud nå. Det er på tilbud, men den sier det ikke også, jeg skjønner ikke. Battle Royale er gratis sammen med multiplayerne, er jo det som er kult. Tenk å begynne å spille på multiplayerne. For det blir det å spille Black Ops 4, ja, det funker ikke så lenge. Så er det så sikkert. Hvor er det du kjøpte? Jeg tror det er Battle.net. Jeg tror det er gratis fra klokka 8 i dag. Skal du spille da? Skal du spille da? Jeg vet ikke. Jeg tror det er sånn 190 GB. Ja. Det er den største spilleren etter Red Dead. Det er kalt dyrt å spille større enn Puget som GTA. Det nye kodespillet er huge.